Leksjon 1. Tips til å forberede måltid. Har du noen gang prøvd matlaging? Det kan virkelig hjelpe med å finne sunne oppskrifter du liker. Ja. Jeg opplever at det planlegger måltider på forhånd gjør sunnere valg så mye enklere. Nøyaktig. Det sparer ikke bare tid i løpet av uken, men hjelper deg også med å holde deg til ernæringsmålene dine. Jeg er helt enig. Det er givende å ha sunne måltider klare uten hastverk i siste liten. I tillegg holder eksperimenter med forskjellige oppskrifter ting spennende og forhindrer kjedsomhet. Definitivt. Å prøve ut nye smaker og ingredienser kan gjøre sunt kosthold hyggelig. Jeg tror det er en fin måte å engasjere seg i matlaging samtidig som vi er oppmerksomme på helsen vår. Ja. La oss dele noen av våre favorittoppskrifter og måltidstips med hverandre. Det høres ut som en plan. Jeg er spent på å se hvilke deilige måltider vi kan lage. Leksjon 2. Texas Manufacturing. Andre store produksjonsbyer i Texas inkluderer Houston, Corpus Christi, Fort Worth og Austin, som er hovedstaden. Det stemmer. Hver av disse byene har sine unike bidrag til produksjonssektoren. Absolutt. Houston er kjent for sin energisektor, mens Austin har en sterk teknisk tilstedeværelse. Ja. Corpus Christi spiller en viktig rolle innen shipping og logistikk på grunn av sin strategiske beliggenhet. Og Fort Worth er kjent for sin romfarts- og forsvarsindustri, som er ganske betydelig. Det er fascinerende å se hvor mangfoldig Texas' produksjonslandskap er. Jeg tror å forstå denne dynamikken kan hjelpe oss å sette pris på den økonomiske veksten i staten. Definitivt. Det er avgjørende å anerkjenne viktigheten av disse næringene for å tilby arbeidsplasser og innovasjon. La oss fortsette å utforske hvordan disse byene bidrar til den generelle økonomien i Texas. Leksjon 3. Landspekulasjon. Han tjente også penger som landspekulant i det kanadiske Vesten, noe som var ganske imponerende. Det er fascinerende. Mulighetene i jordspekulasjonen må ha vært betydelige i løpet av den tiden. Absolutt. I motsetning til mange forretningsmenn i sin tid, klarte han å navigere i utfordringene effektivt. Ja. Det krever en inngående forståelse av markedstrender og risikoer for å lykkes i slike satsinger. Jeg tror hans evne til å identifisere lovende områder for utvikling var nøkkelen til suksessen hans. Definitivt. Det er interessant hvordan landspekulasjon formet veksten av kanadiske byer. Jeg lurer på hvordan erfaringene hans er sammenlignet med dagens eiendomsmarked. Det ville vært en spennende sammenligning. Dynamikken har endret seg så mye gjennom årene. La oss dykke dypere inn i historien til jordspekulasjon og dens innvirkning på utviklingen. Leksjon 4. Dypere forståelser. Historien om islam har en dypere betydning for deg enn noen av de andre store fortellingene. Absolutt. Det resonerer med meg på et personlig nivå, og gir innsikt i mine verdier og tro. Det er mektig. Å forstå slike narrativer kan forme våre perspektiver på livet. Ja. Det oppmuntrer til en følelse av tilknytning og empati overfor ulike kulturer og historier.
Jeg tror det er viktig å utforske disse historiene for å sette pris på rikdommen i vår delte menneskelige opplevelse. Nøyaktig. De avslører ofte universelle temaer som overskrider grenser og tid. Jeg vil gjerne lære mer om hvordan disse fortellingene påvirker det moderne samfunnet. Det høres ut som en flott diskusjon. Det er viktig å forstå hvordan historien former vår nåtid. La oss fortsette å utforske disse ideene sammen. De kan føre til meningsfulle samtaler. Leksjon 5. Fremme teamarbeid. Absolutt. Hvordan tror du vi kan fremme en sterk følelse av teamarbeid i gruppen vår? Jeg tror åpen kommunikasjon er nøkkelen. Oppmuntre alle til å dele tankene sine vil styrke båndet vårt. Ja. Når teammedlemmer føler seg verdsatt og hørt, er det mer sannsynlig at de engasjerer seg positivt. Nøyaktig. Teambyggingsaktiviteter kan også skape en følelse av kameratskap og tillit blant oss. Jeg er helt enig. Morsomme aktiviteter utenfor jobben kan forbedre relasjoner og samarbeid. Ja. Det er viktig å bygge forbindelser på et personlig nivå så vel som et profesjonelt nivå. La oss brainstorme noen ideer til teambuilding-øvelser som vi kan implementere. Flott idé. Jeg er sikker på at vi kan komme opp med kreative måter å forbedre teamarbeidet vårt på. Jeg er spent på å se hvordan denne innsatsen vil påvirke gruppedynamikken vår positivt. Leksjon 6. Festplanlegging. Det er en god idé. Kanskje vi kunne ha et meksikansk tema til festen. Perfekt. Et meksikansk tema ville være levende og fullt av deilig mat og morsomme dekorasjoner. Ja. Jeg kan allerede forestille meg fargerik papel picado og velsmakende tacos fylle plassen. Absolutt. La oss også tenke på hvor mange gjester vi inviterer for å sikre at vi har nok mat. Godt poeng. Planlegging for riktig antall mennesker vil hjelpe oss å unngå stress i siste liten. Jeg er enig. Vi kan lage en liste over alle vi ønsker å invitere og begynne å organisere. La oss også vurdere noen spill eller aktiviteter for å holde energien livlig under festen. Det høres gøy ut. Å engasjere alle med aktiviteter vil gjøre samlingen enda mer minneverdig. Jeg er spent på å begynne å planlegge denne festen. Det kommer til å bli kjempegøy. Leksjon 7. Lovende sektorer. Hvilken sektor virker lovende for vekst akkurat nå? Teknologiindustrien viser betydelig vekstpotensial, spesielt med fremskritt innen AI og programvareutvikling. Absolutt. Teknologien utvikler seg raskt, og det er spennende å tenke på fremtidens muligheter. Ja. Bedrifter som omfavner innovasjon er ofte i forkant av markedstrender. Jeg tror sektorer som fornybar energi også får gjennomslag ettersom bærekraft blir en prioritet. Definitivt. Etter hvert som folk blir mer miljøbevisste, vil etterspørselen etter grønne teknologier øke. La oss holde et øye med disse sektorene og vurdere hvordan vi kan være en del av veksten. Flott idé. Å holde seg informert vil hjelpe oss å gripe muligheter når de dukker opp. Jeg ser frem til å utforske nye satsinger i disse lovende områdene.
Leksjon 8. Mestring av fotballferdigheter. Selv om de grunnleggende reglene for fotball er enkle å lære, er det veldig vanskelig å mestre ferdighetene til spillet. Absolutt. Mens alle kan sparke en ball, krever utvikling av teknikk mye trening og dedikasjon. Ja. Ferdigheter som dribling, passninger og skyting krever presisjon og timing for å utføre effektivt. Nøyaktig. Det er fascinerende hvor mye strategi som ligger i å spille godt, utover bare fysisk evne. Jeg tror å se profesjonelle kamper kan gi verdifull innsikt i avanserte teknikker. Definitivt. Å observere dyktige spillere kan inspirere oss til å forbedre våre egne prestasjoner. La oss lage en plan for å øve sammen. Det kan være en morsom måte å forbedre ferdighetene våre på. Flott idé. Trening med en venn gjør prosessen hyggelig og motiverende. Jeg er spent på å se hvordan vi kan forbedre fotballferdighetene våre sammen. Leksjon 9. Celtic Celebration. Alle blir irske for dagen under festivalen, som er et så morsomt konsept. Det er det virkelig. Atmosfæren forvandles til en livlig feiring fylt med keltisk musikk og dans. Ja. Jeg elsker hvordan musikken bringer folk sammen, skaper en følelse av fellesskap og glede. Absolutt. Det er noe magisk med å dele disse tradisjonene, selv om det bare er for en dag. Og maten? Jeg kan ikke vente med å prøve tradisjonelle irske retter som serveres under festlighetene. Ja. Det er en fin måte å oppleve kulturen på gjennom den smaker og lyder. La oss sørge for å delta i noen av dansene. De ser så livlige og engasjerende ut. Definitivt. Å bli med på moroa vil gjøre opplevelsen enda mer minneverdig. Jeg er spent på å fordype oss i alle festlighetene og nyte dagens pulserende stemning. Leksjon 10. Hjerte og lunger. Helse refererer til hjertet og lungene. Hvis hjertet og lungene er i god stand, kan man trene med høyere kapasitet. Absolutt. Disse to organene er avgjørende for generell fysisk helse og utholdenhet. Ja. Når de fungerer bra, lar det oss delta i ulike aktiviteter uten å føle oss trette. Nøyaktig. God kardiovaskulær helse er avgjørende for å opprettholde energinivået gjennom dagen. Jeg tror det er viktig å inkludere øvelser som styrker både hjerte og lunger. Definitivt. Aktiviteter som løping, svømming og sykling er utmerket for å forbedre kardiovaskulær kondisjon. La oss forplikte oss til en rutine som fokuserer på hjerte- og lungehelsen vår. Det vil gagne oss i det lange løp. Jeg er alt for det. Å ha en partner for å motivere hverandre kan gjøre reisen morsommere. Avtalt. Sammen kan vi spore fremgangen vår og feire prestasjonene våre. Leksjon 11. Naturens opprydding. Du vet, mye av de gamle siv- og vannliljeblader fra året før blir ryddet vekk hver vår. Det er sant. Det er viktig for å opprettholde helsen til akvatiske økosystemer i våre lokale dammer og innsjøer. Absolutt. Denne oppryddingen hjelper til med å forhindre overbefolkning og lar ny vekst blomstre.
Det er fascinerende hvordan naturen har sin egen måte å forringe og forfriske landskapene sine, ikke sant? Ja, det er som en naturlig syklus som sikrer at miljøet forblir levende og balansert. Og klarheten til vannet forbedres, noe som gjør det mer innbydende for både dyreliv og besøkende. Nøyaktig. I tillegg forbedrer det også den generelle estetiske appellen til disse naturlige områdene. Jeg elsker å se hvordan denne innsatsen bidrar til et sunnere økosystem og en morsommere opplevelse for alle. Det er en flott påminnelse om viktigheten av å ta vare på miljøet vårt året rundt. Leksjon 12. Perfekte planer. Perfekt. Bør jeg ta med noe å drikke til samlingen vår? Ja, litt vin ville vært fint hvis du har noen. Det setter alltid en spesiell touch til anledningen. Flott idé. En god flaske vin kan virkelig heve stemningen og få den til å føles mer festlig. Nøyaktig. Det er de små tingene som kan få sammenkomster til å føles mer personlige og hyggelige. Og hva med snacks? Bør jeg ta med noe som komplement til drinkene? Det ville vært perfekt. Et ostefat eller litt frukt passer fint sammen med vinen. Det kan jeg definitivt gjøre. Det høres ut som en fantastisk måte å forbedre kvelden vår sammen på. Ja, jeg gleder meg veldig. Det blir en fin tid å slappe av og ta igjen. Jeg også. La oss sørge for at alt er tilrettelagt for en minneverdig kveld fylt med gode samtaler. Leksjon 13. Binavigering. Hvilken plattform bør jeg gå til for sentrum? For sentrum bør du ta toget fra plattform 3, det er den mest direkte ruten. Det høres lett nok ut. Jeg setter pris på veiledningen. Det kan noen ganger være overveldende å navigere i en ny by. Jeg skjønner helt. Men når du først blir kjent med kollektivsystemet, blir det mye enklere. Jeg håper det. Jeg gleder meg til å utforske butikkene og attraksjonene i sentrum. Du vil finne mange interessante steder å besøke, fra lokale butikker til ikoniske landemerker. Det er spennende. Jeg vil gjerne oppleve den lokale kulturen og kanskje til og med prøve noen unike matvarer. Definitivt. Byen har en levende matscene som du ikke vil gå glipp av. Jeg kommer garantert til å ta notater om anbefalingene dine, slik at jeg kan få mest mulig ut av besøket mitt. Leksjon 14. Helseforberedelser. Har du fylt ut skjemaene for helsesjekken? Ja, jeg fylte ut skjemaene i går. Det var enkelt og ikke for tidkrevende. Det er godt å høre. Trenger vi å ta med noe mer til avtalen? Jeg tror vi bare trenger å ta med litt legitimasjon og eventuelle relevante helsedokumenter. Perfekt. Det er alltid bedre å være forberedt i stedet for å krangle i siste liten. Absolutt. Å være organisert gjør at alt går greit, spesielt i en medisinsk setting. Jeg er enig. I tillegg kan det redusere all angst vi måtte ha for kontrollen. Nøyaktig. Å vite at vi har alt klart vil hjelpe oss med å fokusere på selve avtalen.
La oss dobbeltsjekke bagasjen før vi drar for å sikre at vi har alt vi trenger. Leksjon 15, campustur. Diane på det neste kontoret tok meg med på en omvisning, og viste meg spisestedene, biblioteket og forelesningsrommene. Det høres ut som en flott introduksjon til campus. Det er alltid nyttig å ha noen som veileder deg rundt. Absolutt. Det gjorde det lettere å sette meg inn i alt jeg trenger å vite. Jeg vedder. Å vite hvor man kan finne god mat og studieplasser er avgjørende for enhver student. Ja. Biblioteket ser imponerende ut, og jeg er spent på å utforske ressursene som er tilgjengelige der. Det er et fantastisk sted å studere og samarbeide med klassekamerater også. Jeg kan allerede se hvordan det å være i et levende akademisk miljø kan forbedre læringsopplevelsen min. Definitivt. Jeg tror det er viktig å føle seg komfortabel i omgivelsene for å trives faglig. Jeg ser frem til å få mest mulig ut av tiden min her og dra nytte av alle disse fasilitetene. Leksjon 16. Virtuelle møteutfordringer. Det er fantastisk. Tar du også tak i utfordringene ved virtuelle møter? Ja, det er et avgjørende tema i disse dager, spesielt med så mange mennesker som jobber eksternt. Absolutt. Virtuelle møter kan noen ganger føles upersonlige og utfordrende å navigere. Nøyaktig. Det er viktig å finne måter å engasjere deltakerne på å holde samtalen flytende. Jeg er enig. Det kan være vanskelig å holde fokus når alle stirrer på en skjerm. Ja, bruk av interaktive verktøy, oppmuntring til deltakelse kan virkelig bidra til å redusere dette. Jeg tror at det å inkludere morsomme elementer, som avstemninger eller spørsmål, kan gjøre møter mer fornøyelige. Absolutt. Alt handler om å skape en følelse av tilknytning, selv om vi er milevis fra hverandre. Jeg er glad for å se flere diskusjoner rundt forbedring av virtuell kommunikasjon. Det er så viktig. Leksjon 17. Slottsbesøk. I så fall bør du besøke det berømte slottet i byen. Det er et must-see. Det høres spennende ut. Jeg har hørt så mye om dens rike historie og fantastiske arkitektur. Ja. Slottet er ikke bare vakkert, men tilbyr også gødede turer som dykker dypt inn i fortiden. Det er flott. Jeg elsker å lære om historien bak steder, det legger så mye til opplevelsen. Absolutt. I tillegg er utsikten fra slottet fantastisk, spesielt ved solnedgang. Jeg kan bare forestille meg. Det må være et fantastisk syn å se landskapet fra et så høyt punkt. Ja, og det er vakre hager rundt slottet som er perfekte for en rolig spasertur. Det høres herlig ut. Jeg vil gjerne ta noen bilder mens jeg utforsker disse områdene. La oss planlegge et besøk snart. Jeg tror det blir en fantastisk dag sammen. Leksjon 18. Faglig utvikling. Jeg synes denne erfaringen er verdifull for min faglige utvikling, gjør du ikke? Jeg er glad du ser det slik. Det er viktig å kontinuerlig søke muligheter for vekst i våre karrierer. Absolutt.
Å engasjere seg i ulike prosjekter og lære nye ferdigheter kan virkelig forbedre vår kompetanse. Ja, og det åpner nye veier for nettverksbygging og samarbeid også. Jeg er enig. Å bygge forbindelser med andre innen vårt felt kan føre til spennende muligheter i etterkant. Sikkert. Det handler om å fremme relasjoner som kan støtte vår profesjonelle reise. Jeg er spent på å se hvor denne opplevelsen vil føre oss i det lange løp. Jeg også. La oss fortsette å presse oss selv, oppmuntre hverandre til å nå våre mål. Absolutt. Sammen kan vi oppnå store ting og ha en positiv innvirkning på våre felt. Leksjon 19. Plansammenlikninger. Grunnplanen er det billigste alternativet tilgjengelig, men jeg har hørt at premiumplanen tilbyr mye mer dekning. Det er sant. Selv om den grunnleggende planen kan spare penger i utgangspunktet, kan premiumplanen gi bedre sjelefred. Nøyaktig. Det er viktig å veie kostnadene mot fordelene når du velger en plan som passer våre behov. Sikkert. Noen ganger kan det investere litt mer på forhånd føre til betydelige besparelser og sikkerhet i det lange løp. Jeg er helt enig. I tillegg kan det å ha omfattende dekning bidra til å unngå uventede utgifter senere. Ja. Det er alltid en god idé å vurdere hva som er inkludert i hver plan før du tar en endelig beslutning. Det handler om å finne en balanse mellom rimelighet og dekningen vi virkelig trenger. Definitivt. La oss sammenligne detaljene i begge planene for å se hvilken som passer best med vår livsstil. Flott idé. På denne måten kan vi ta et informert valg som vi ikke vil angre på senere. Leksjon 20. Eksponering for sollys. Eksponering for sollys er ideell for mange planter. De trives når de får riktig mengde lys. Absolutt. Det er fascinerende hvordan forskjellige planter har varierende sollysbehov for å vokse seg sunne og sterke. Ja. Jeg vil omorganisere dem med en gang for å sikre at de får de optimale lysforholdene. Det høres ut som en flott plan. Riktig plassering kan virkelig gjøre en forskjell i veksten deres. Sikkert. Jeg gleder meg til å se hvordan de reagerer på endringene. Det er alltid givende å være vitne til deres fremgang. Definitivt. Har du tenkt på andre justeringer du kanskje vil gjøre i hagen? Jeg vurderte å legge til litt mulch for å holde på fuktigheten og forbedre jordhelsen. Det er et smart trekk. Det kan virkelig hjelpe plantene til å trives, spesielt i varmere måneder. Jeg er spent på å skape en blomstrende hage. Det er en glede å få kontakt med naturen på denne måten. Leksjon 21. Bekymringer om avskoging. Visste du at de siste årene har mange skoger blitt ryddet i Sør-Amerika, Afrika og Sørøst-Asia? Ja, det er alarmerende. Hastigheten vi mister disse vitale økosystemene med er virkelig bekymringsfull for planeten vår. Det får deg til å tenke på virkningen på dyrelivet og den delikate balansen i naturen. Absolutt. Disse skogene er hjemsted for utallige arter, hvorav mange nå står i fare for å utryddes. Og ikke glem rollen skog spiller i kampen mot klimaendringer. De absorberer så mye karbondioksid.
Høyre. Tapet av trær betyr at vi ikke bare mister skjønnhet, vi mister også viktige ressurser for fremtidige generasjoner. Det er et presserende spørsmål som krever umiddelbar oppmerksomhet og handling fra oss alle. Jeg er enig. Vi må spre bevissthet og oppmuntre til bærekraftig praksis for å beskytte disse naturskattene. Utdanning er nøkkelen, og hver minste innsats teller når det gjelder bevaring. Leksjon 22. Drømmer om Island. Å, det er fantastisk. Min drømmedestinasjon er Island. Har du vært der? Ja, jeg har besøkt, og det var en uforglemmelig opplevelse fylt med fantastiske landskap. Jeg kan bare forestille meg. Bildene jeg har sett av geysirer og fossefall er helt fantastiske. Det er de virkelig. Den naturlige skjønnheten er rett og slett overveldende, spesielt nordlyset. Wow! Å se Aurora Borealis må være magisk. Fikk du en sjanse til å være vitne til det? Ja, og det føltes som å gå inn i en drøm. Fargene som danset over himmelen var surrealistiske. Det høres utrolig ut. Hva annet likte du mens du utforsket Island? De geotermiske varme kildene var et høydepunkt. Det er ingenting som å suge varmt vann omgitt av natur. Jeg vedder. Jeg har også hørt at den lokale kulturen og maten er fascinerende. Leksjon 23. Helgeplaner. Så hva skal vi gjøre denne helgen? Ja, jeg tenkte at vi kunne dra på et lite eventyr, kanskje utforske en nærliggende tursti. Det høres ut som en fantastisk idé. Frisk luft og natur er den perfekte kombinasjonen for en avslappende dag. Nøyaktig. I tillegg er det en fin måte å unnslippe hverdagens kjas og mas for en stund. Jeg er enig. Har du en bestemt løype i tankene, eller bør vi slå opp noen alternativer? La oss sjekke ut noen få alternativer og se hvilken som begeistrer oss mest. Høres bra ut. Vi kunne forberede en piknik og nyte et herlig måltid omgitt av natur. Og, jeg elsker den ideen. Det ville gjort dagen enda mer spesiell. Perfekt. La oss sørge for å pakke rikelig med snacks og drikke til turen vår. Leksjon 24. Pakketips. Du vet, når du reiser, er det viktig å pakke allsidige klesplagg som du kan mikse og matche. Absolutt. Det sparer ikke bare plass, men gir deg også flere antrekksmuligheter uten å overpakke. Høyre. Å velge nøytrale farger kan virkelig bidra til å skape ulike utseende med bare noen få deler. Nøyaktig. Og lagdeling er en smart strategi, spesielt for steder med uforutsigbart vær. Jeg opplever at lett pakking gjør reisen mer behagelig, uten belastningen av tung bagasje. Ja, og det lar deg være mer spontan. Bestemme deg på farten i stedet for å bli bundet av bagasjen. I tillegg kan det spare deg penger på bagasjeavgifter hvis du flyr. Det er et godt poeng. Å være smart med å pakke kan forbedre den generelle reiseopplevelsen. Nøyaktig. La oss planlegge vår neste tur med disse tipsene i tankene for å få mest mulig ut av eventyret vårt. Leksjon 25. Viktig å skrive. Det er et godt valg.
Den skriver greit. Nå må jeg finne en notatbok og skrive. Det burde du definitivt. Å ha de riktige verktøyene kan virkelig forbedre skriveopplevelsen. Jeg er enig. En fin notatbok kan inspirere til kreativitet og få deg til å føle deg mer knyttet til tankene dine. Nøyaktig. Foretrekker du linjerede sider, eller liker du å ha blanke for skisser og notater? Jeg pleier å gå for linjete sider. De hjelper meg å holde skrivingen min organisert og ryddig. Det gir mening. Jeg liker å ha en blanding, så jeg kan notere ned ideer og krible når inspirasjonen melder seg. Det er en flott tilnærming. Det er alltid godt å ha et rom for kreativitet i skrivingen. Definitivt. En god notatbok kan bli en kjær følgesvenn på din kreative reise. Jeg gleder meg til å finne en som føles helt riktig for mine tanker og ideer. Leksjon 26. Demografi. Hvor mange mennesker som er omtrent på samme alder som man bor der? Det er et interessant spørsmål. Å kjenne demografien kan gi oss innsikt i samfunnet. Nøyaktig. Det hjelper å forstå den sosiale dynamikken og kulturelle påvirkningene i det området. Jeg lurer på om det er lokale arrangementer eller sammenkomster som henvender seg til den aldersgruppen. Det kan være en fin måte for nykommere å koble seg til å føle seg mer hjemme, ikke sant? Ja. Samfunnsengasjement kan virkelig berike ens opplevelse på et nytt sted. Det er fascinerende å tenke på hvordan aldersgrupper samhandler med hverandre i ulike settinger. Definitivt. Det former den generelle atmosfæren i samfunnet og skaper en følelse av tilhørighet. Jeg tror å utforske disse sosiale aspektene kan forbedre vår forståelse av ethvert sted. Leksjon 27. Innkjøp av dagligvarer. Det er praktisk, og de har vanligvis et godt utvalg. Flott, jeg må hente litt frukt og snacks. Det høres ut som en plan. Frisk frukt er alltid et sunt valg, spesielt for sommerutflukter. Ja. Jeg elsker hvor enkelt det er å finne lokale råvarer i disse butikkene. Det støtter virkelig samfunnet. Nøyaktig. I tillegg betyr å kjøpe fersk frukt at vi får den beste smaken og ernæringen. Og ikke glem variasjonen. Det er så mange deilige alternativer å velge mellom. Absolutt. Jeg kan ikke motstå et godt utvalg av bær og tropiske frukter. La oss også ta noen nøtter for en rask energiøkning under turen. Flott idé. De er perfekte for snacking og for å holde energien oppe mens vi utforsker. Jeg er spent på å se hva vi kan finne. La oss gjøre denne shoppingturen morsom og fruktbar. Leksjon 28. Helgeutflukter. La oss se opp noen butikker i nærheten og besøk denne helgen. Det høres ut som en morsom idé. Å utforske lokale butikker kan føre til noen flotte funn. Absolutt. Du vet aldri hvilke unike varer du kan finne i små, lokale butikker. Nøyaktig. Dessuten føles det alltid givende å støtte lokale bedrifter. Jeg er enig. Det er en fin måte å få kontakt med samfunnet mens du nyter shoppingopplevelsen. Og vi kunne gjøre en dag ut av det, besøke noen butikker og kanskje ta en matbit.
Ja. Et lite eventyr som det ville være en perfekt måte å tilbringe helgen på. Jeg gleder meg. La oss lage en liten reiserute og få mest mulig ut av dagen vår. Flott plan. Jeg gleder meg til å se hvilke skatter som venter oss i disse butikkene. Leksjon 29. Naturens underverker. Visste du at fredningene langs grensen mellom Alberta og British Columbia tiltrekker seg mer enn 9 millioner mennesker årlig? Det er utrolig. Det er utrolig å tenke på hvor mange mennesker som tiltrekkes av den naturlige skjønnheten i denne regionen. Absolutt. Det fantastiske landskapet og det mangfoldige dyrelivet gjør det til et must-besøk reisemål for naturelskere. Og aktivitetene som er tilgjengelige der, som fotturer og dyrelivsbesøk, forbedrer virkelig opplevelsen for besøkende. Ja. Folk kommer fra hele verden for å fordype seg i det fantastiske miljøet. Det er fascinerende hvordan naturen kan inspirere et så stort antall mennesker til å utforske og sette pris på naturen. Sikkert. I tillegg bidrar bevaringsarbeidet i disse områdene til å bevare økosystemene for fremtidige generasjoner. Nøyaktig. Det er fantastisk å se hvordan turisme kan bidra positivt til miljøbevissthet og bevaring. Jeg tror det oppmuntrer folk til å være mer oppmerksomme på deres innvirkning på naturen, noe som er viktig. Leksjon 30. Meningsfulle bidrag. I tillegg går pengene fra disse initiativene til viktige formål, noe som er fantastisk, ikke sant? Absolutt. Det gjør deltakelse i arrangementer eller kjøp av varer så mye mer meningsfylt enn bare en transaksjon. Jeg er helt enig. Å vite at bidragene våre bidrar til å støtte viktige programmer kan være veldig motiverende. Ja, det føles godt å være en del av noe større, spesielt når det gagner fellesskapet og miljøet. Nøyaktig. Det skaper en følelse av hensikt bak handlingene våre og oppmuntrer flere til å engasjere seg. Sikkert. Når vi ser virkningen av våre bidrag, inspirerer det oss til å fortsette å støtte slike formål. Jeg tror det er viktig å øke bevisstheten om hvordan våre valg kan føre til positiv endring. Absolutt. Jo mer vi snakker om det, jo flere vil innse viktigheten av å støtte meningsfulle initiativ. La oss fortsette å spre ordet og oppmuntre andre til å bli med på denne viktige innsatsen.